You are faithful, faithful through all things. You are Hei, og velkommen tilbake. I dag skal jeg ta en liten runde igjen, som litt av dette har jeg vært inne på før, men jeg har bare blitt minnet på at jeg må bare presisere det. Det som Gud vil si til menigheten, er det ikke det der står. Så, nå har jo jeg forkynt det som Gud vil at folk skal vite. Og da spør jo alltid folk, det kommer jo folk til meg som spør, Skoland, er du en kristen? Med stort spørsmålstegn har de. Så sier jeg, hvis det er kristne da som spør, så sier jeg at nei, svarer jeg, en sånn avgudsdyrkelse kan jeg ikke være med på, sier jeg til de. Og så vet jeg ikke riktig om de skal ta det alvorlig, de ler litt, ikke sant? Men jeg mener jo egentlig alvorlig, selv om jeg setter det litt på spissen. Så jeg sier at kristendommen, hvis ikke kristendommen bygger sannhet i folk, så er kristendommen helt bortkastet. Det er ikke noe å lure på, altså. For det som er kommet inn i kristendommen, det er akkurat på samme måte som det som var kommet inn i den religionen som jødene hadde på Jesu tid. At de hadde loven, men så hadde de jo laget seg læresetninger, og hadde laget seg sine egne tolkninger ut av dette. Hadde laget seg mange flere regler som de kalte for Talmud. De hadde laget seg en religion rundt det her, sånn at Gud var ikke oppe i det lenger. Og på samme måten er kristendommen blitt i dag. Og det står jo også i åpenbaringsboka. Det har jo jeg undervist om masse her tidligere, så jeg skal ikke gå inn på det. Så det som er hovedessensen, nå skal jeg bare ta og trekke opp linjene her veldig tydelige. Det som er hovedessensen i kristendommen, det er at du skal bli en troende. Jeg har vært inne på det før i en eller annen video, men det kan godt være at du ikke har sett alle videoene mine. Så derfor vil jeg si dette til deg, for det at Gud mener at dette er så viktig. Du må ikke gå glipp av det. For det at, som jeg sier, at avgudsdyrkelsen i kristendommen, det er at man er troende. I stedet for at man lytter inn sannhetens ånd og tar inn ånden i sitt liv. Det er det som er kjernen. Noe mer budskap enn det trenger du aldri si til folk. Det er hele budskap. Men, som jeg har sagt til før, at du må ha tro til at sannheten er en verdi. Og der begynner trua. Du må bli så sterk i trua di at du tror at det er ingenting som er bedre enn sannheten. For hvis ikke du er sterk nok i troa og tror at du kan lyve litt sånn hist og pist, vann og dan, og at det er greit, da er du ikke sterk nok i troa. For du må bli så sterk i troa at sannheten, det er den eneste rette sak i hele verden. Det er den eneste forholdet vi skal forholde oss til. Så hvis ikke du har kjærlighet til sannheten, så kan du ikke ha kjærlighet til Jesus, for Jesus sa, jeg er sannheten. Så det er der det kommer. Man lever i en tro på noe. Og det går ikke i Guds rik. Tro må du ha for å bli frelst. For å kunne starte. Du må ha tro for å få startet frelsesprosessen. Jeg kaller det for en frelsesprosess. For det at hvis noen sier at de tar imot Jesus, så har Jesus vært der og jobbet en del før. Og det
si at det er jo ikke kristendommen klar over, men det er jo ingen som tar imot Jesus, som ikke Jesus har bearbeidet ganske lenge på forhånd. Det er bare sånn det er også. For det som er saken, for det er så vanskelig, sier skolene, så sier jeg, for de kristne, de tror på navnet Jesus. Og de snakker bare om Jesus, Jesus, Jesus hele tiden. Og at Jesus er Guds sønn. Man tror på navnet Jesus, man tror at Jesus er Guds sønn, og så tror man på at Jesus døde og stod opp fra de døde igjen. Og hvis man tror på det, da har man billetten til Guds rike. Hvis du er troende, så du tror på dette, så er du allerede frelst. Og da sier jeg til deg, og det har Gud trykket på, det er du ikke. For djevelen tror ikke. Så djevelen han er mye bedre enn det folket som er kristne. For djevelen han tror ikke at Jesus er Guds sønn. Eller Isja, som jeg av og til kaller han for at jeg skal brekke litt opp i det. Men han, for djevelen, han har visshet om, så han bør ikke tro. Så jeg sier, du kan ikke konkurrere med Satans tro, for Satan har fått visshet om, han har full visshet om, at Jesus er Guds sønn. Og da skjønner du, din ynkelige tro i forholdsvis til hva djevelen tror, så skjønner du det har ingen verdi. For djevelen kommer ikke inn i himmelen fordi om han vet at Jesus er Guds sønn. Skjønner du det? Ja. For som jeg har sagt før, at Gud bryr seg ingenting om hva du tror på. Ingenting. Hvis ikke det fører til en sann omvendelse, og det er en prosess, det skal jeg ikke ta opp nå, men så hjelper det ikke noe. For det eneste Gud ser på, som jeg har sagt før, men Gud sier du må bare gjenta det, for det må folk tåle. De som har kanskje sett alle videoene, selv om de hører ord jeg har sagt, kanskje for 10, 15, 20 videoer siden, så vil jeg si det nå igjen. Gud, han bryr seg bare om, har du fått inn hans ånd? For i det øyeblikket du har tatt imot Guds ånd, i det øyeblikket er du blitt et Guds barn. Og i det øyeblikket du er blitt et Guds barn, da får du del i Guds rik. Dette sier Gud til meg, dette må du si til alle. For jeg skal gi deg et eksempel på noen som ble troende. Fordi at Adam og Eva, de levde jo i paradiset, i harmoni med Gud. Ikke sant? Men en dag så ble Eva frelst. Eva, hun ble frelst, og hun ble en god kristen troende. Eva ble en kristen troende. Og det som da skjedde, det var det at når hun ble en kristen troende, så ble både hun, samme dagen, så ble både hun og Adam hevet ut av paradis. Hva gir du meg for den? Ja, men skolene de kan jo ikke bli hevet ut av paradisen for det om de ble gode, troende kristne. Så jo, det var akkurat det de ble. Bare gå og lese i første Mosebok. Helt i begynnelsen av Bibelen, der står det så greit som det kan få blitt. For de ble troende. Og vet du hva de trodde på? De trodde på noe som ikke var sant. Og det er akkurat det samme de kristne gjør i dag. Man er kristne troende i dag, men man tror ikke på sannheten. Man tror på innøvde, religiøse læresetninger. Man tror på falsk nåde, falsk frelse.
Man har så masse løgnteorier som man tror på. Tror på opprykkelse, blant annet. Skjønner du? Og vi ser også eksempler i Bibelen på at hvor lett det var å komme inn i Guds rike for de som ikke har vært kristne i det hele tatt. Masse eksempler. Jeg kan ta et eksempel med denne røveren på korset, sammen med Isja, eller Jesus. Han ble jo med Jesus inn. Jesus vitner selv om at han kom med inn i paradiset. Det er jo en av de få stedene der Jesus personlig har bevitnet at han har vært tatt med inn i paradis. Så han fikk billetten inn i paradis, denne røveren. Ja, men er det ikke da greit å se hva det var som gjorde at denne røveren her kom inn? For han var jo ingen kristen, han var ingen troende. Kristen, ikke sant? For det som han kom inn på, det var akkurat det jeg begynte denne videoen med. Han begynte å snakke sant. Han slutta med å tenke løgn. Så sa jeg, nå tror jeg det er på tida. Når han så døden, så nå er det på tida at jeg begynner å snakke sant. Og denne mannen som sitter her, han skjønner jo han har jo aldri gjort noe galt. Som sitter på siden med her. Så han skjønner ikke hvorfor de har tatt og korsfestet han. Jeg forstår at jeg er korsfestet, for jeg har gjort mye galt. Men ikke han. Så det som røveren på korset sa, han begynte å snakke sant. Jeg er skyldig. Jeg er en synder. Jeg har fortjent å bli korsfestet. Jeg har fortjent evig pin i helvete. Sannhet. Bare sannhet. Hva sa han mer? Men du er uskyldig, du som henger på siden her. For du har ikke gjort annet til det som er godt. Derfor vet jeg at du er Guds sønn, og at du kommer til ditt rike. For han sa nemlig, tenk på meg når du kommer inn i ditt rike. Det var nok. Isja trengte ikke noe mer. Du har billetten. Han ble ingen troende. Han ble ingen kristen. Han ba ikke noe frelsesbønn. Han gjorde ingenting. Så her ser vi at det hjelper ikke noe med hverken kristendom eller tro. Det må andre saker til. Og mange spør meg, liksom da, for å svare på det spørsmålet, de sier, hva skolen, hvis ikke du er kristen, hvis ikke du sier du er kristen, hva er du da for noe? Og da er det jo egentlig ikke et godt ord på norsk. Man har liksom ikke et ord som skal liksom erstatte kristendommen. Så jeg tenkte bare for moro skyld her i dag, at jeg skal si noe til deg. Hvis du spør hva er jeg hvis ikke jeg er kristen, så sier jeg er en synder som elsker sanningen. Den skal du ikke glemme. Jeg er en synder som nå elsker sannheten. Det er sannheten. Å være kristen, det er ingen sannhet. Derfor så sier jeg, sannheten, det er nemlig nøkkelen til å åpne døra. Og Gud viste meg det så veldig fint, at sannheten, når du elsker sannheten, da har du fått en nøgle. Kjærlighet til sannheten er nøglen. Og når du bruker nøglen i døra og vrir om, døra som åpner seg da, det er sannhetens ånd, det er Guds ånd som åpner døra for det. Men du må komme med nøglen først.
Du må skaffe deg nøkkelen først. Du må skaffe deg kjærlighet til sannheten. Og når du har fått kjærlighet til sannheten, så er det en nøkkel du kan stikke i døra og vri rundt og åpne opp løsen. Du hører klikk, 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 klikk. Det er forløsningen i livet ditt. Det er alle ting du sitter fast i livet ditt. Alt som du henger ved, alt som du har, som Gud ikke behager i ditt liv, det må du rense vekk. Ting for ting, ting for ting, ting for ting. Og det er dette jeg sier, at når du låser opp døra, så er det klikk, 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 klikk. Da er det alle løgnene skal ut av livet ditt. Og når du åpner opp døra, så kan du ta opp døra, og når døra åpnes opp, så er det Guds ånd. Bang! Da får du inngang til Guds rike. Jeg så på noen amerikanske YouTube-filmer, det kan godt være at du ser også. Det som jeg nå ser, her i Norge så ser det svart ut altså. Jeg skal komme tilbake igjen til det når det gjelder Norge her. Men det ser svart ut. Men jeg har fått noe å glede meg over. Du vil ikke tro det. Jeg har fått noe å glede meg over. Fordi at jeg så videoer fra Amerika. Det var en amerikansk jøde som hadde slitt i livet sitt og vært ute i litt av hvert. Men så hadde det kommet til et punkt at han rett og slett han fikk et møte med Isha, eller med Jesus, som du sier. Han fikk et møte. Han ble radikalt omvendt. Han sier, jeg ble totalt forvandlet på en natt. Det var så natt og da, han kjente seg ikke sjel neste dag. Hele livet hans ble totalt forandret. Og han begynte å fortelle alt hva som hadde skjedd. Og han gikk til Jerusalem, og gikk rundt i Jerusalem og vittnet om, og sa til folk, hei, kan jeg spørre deg om noe her? Så sa han, jeg er jøde. Og så snakket han noen ord hebraisk. Han snakket jo selvfølgelig flytende engelsk. Men så sa han noe sånn, jeg er hebraisk. Så sier han, jeg har opplevd noe her med Jeshua. Som Jeshua satte meg fri, og han vittnet om hva Jeshua hadde gjort en hel masse. Og så sier han, det at Jeshua har satt meg fri og løst meg for alle disse tingene, har jeg da gjort en feil? Sa han til disse som sto på gata der. Og de sa, nei, men det var fint, sa han. For det er Jeshua som har satt meg fri. Og vet du noe, du? Vet du hva de første de spurte han om etterpå med en gang? Er du kristen? Er du en kristen? Som, siden du sier at du tror på Jeshua. Så sier han, nei, det er jeg ikke. Jeg er ingen kristen. Jeg går ikke i noen kristen forsamling, og jeg er ikke kristen. Han stod rett frem der og sa ifra han var ikke kristen. Så sa jeg, men hva er du da? Så sa jeg er messiansk. Jeg er Messias. For du skjønner det at i Israel, der venter de på Messias. Det er bare de venter ikke på han som er naglemerket i hendene. For det er Jeshua. Men de vil ha en Messias, og alle venter på en Messias. Men det er liksom en Messias som ikke har naglemerker. Og da sier han at jeg er Messias-troende. Og du skjønner det at ordet Messias, det er godtatt i Israel. Men da må det ikke være den Messiasen som er blitt korsfestet, som har vært der før. Det er litt rart. Det skal du legge merke til. Kanskje ikke du har lagt merke til det før, men nå gjør jeg deg oppmerksom på det. Og da ser du, da sier det, ok, men har jeg da tatt den Jeshua, og at jeg er Messias, og ikke kristne, har jeg da gjort en feil? Nei, da er det helt i orden. Så sakens kjerne her, at vet du noe? Kristendommen er blitt en anstøtstein, kan du si på en måte, eller det er blitt et hinder. Kristendommen er blitt et hinder for at jødene kan finne hjelp i Jeshua, eller i Jesus, eller det som jeg kaller for Israels velsignelse. For Jesus heter jo, ut ifra himmelen, så heter han jo Israel. Jesus sitt navn.
derfor så ser du at det er helt utrolig hva som åpner seg opp i åndeverden når man bare kvitter seg med den kristne religion. Derfor så sier jeg til deg, skal du kunne vinne sjela inn til himmelen, så glem kristendom. Og så begynn direkte. Begynn med å få folk til å ta sanning, men jeg skal ta det litt senere etterpå. Og det som de gjør der nede i Israel, de kjenner jo at kristendommen er ikke åndelig ren. For det kan til og med ugudelige, de kan kjenne hva som er rent, for de har ikke låst seg fast i løgnene, sånn som kristne har. Kristendommen, der blir du lenket fast i kristne løgner. Og de kommer du ikke ut av. Det er et spetakkelende annet. Du kommer ikke løs derifra. Så derfor så sier jeg til deg at når du vil være i sannheten, som jeg sa, jeg er ikke kristen, jeg er i sannheten. Da blir de liker ikke det. Men jeg sier det i hvert fall, at derfor kaller jeg han for Isja, fordi at jeg vil bare lage en markering. Altså, det gjør ikke noe meg om jeg sier Jesus, jeg sier Jesus til deg, men for å riste opp i dette her litt, så kaller jeg han for Isja. Og jeg sier, jeg tilhører den jødiske Isja. For det var det han var opprinnelig. Det var en jøde som heter Isja. Jeshua, det er et konstruert navn som kom mange 100 år etterpå. Han reiste opp igjen. Så jeg vil ha den jødiske Isjaen, for det var rent. Det jeg ikke vil ha, jeg vil ikke ha den romerske Jesus, eller den greske Jesus. For Jesus kan sannsynlig komme av avguden fra avguden Sebes. Det er jo bare å bytte den første bokstaven. Og for de ortodokse jødene så er også Jeshua litt belastende. Men Isja, eller Messias, det svelger de, det spiser de. De har selv allerede, de venter så mye på en Messias, jødene venter så mye på en Messias, at de har laget en Messias selv. De har ikke tid til å vente på den ekte, de må ha en reserve-Messias allerede med i gang. De har ikke tid til å vente. Så Messias, det er gode greier. Så her ser vi at kristendommen har spilt en forferdelig vanskelig, altså har gjort det veldig vanskelig, eller for jødene, å finne Jakobs velsignelse, altså frelseverket. Isja, Jeshua, Jesus, Emmanuel, Gud med oss. Gud frelser. Han har mange navn. Der står han har mange navn. Han har så mange navn at. Så det er det jeg vil si på nå. Så skal jeg, noe av det jeg har talt om, det skal jeg gå inn på, men nå må vi ikke la dette bli for langt. Så nå skal vi avslutte denne her, og så kommer vi på igjen, og så ses vi på igjen. Takk skal du ha.